Kanskje du vil fortelle litt om bakgrunnen? Det var det at jeg hadde lyst til å dele av min leseglede med folk rundt om i landet vårt, og få andre også engasjert i bøkene og fortelle om hva de gjør å lese. Så vi skal ha en stor samtale om litteratur de neste to dagene. Hvilke bøker leser kongressen på hjemmebane? Ja, altså jeg leser så mye forskjellig, og har i det siste gått gjennom noe av det jeg har lest i de siste 25 årene, eller egentlig siden jeg var barn. Så veldig mye forskjellig, rett og slett. Akkurat nå så jeg drev på en bok om forfatter som heter Philip Roth, så ja, det er det liksom nå. Hva leser du til barna? Vi leser mye forskjellig. Jeg er opptatt av at barna skal få lov til å velge selv hva de leser. Og så prøver vi å kaste inn litt av de bøkene vi synes er viktige innimellom. De som vi har vært viktige for oss når vi var barn. Hvor viktige er bøker for folk flest? For det er veldig viktig. Vi er et lesende folk. Til daglig så er det en fjerdedel av oss som leser en bok. Det synes jeg er flott. Og så er det noe med den viktige rollen som bibliotekene har rundt om i landet vårt. Så det skal bli spennende også å få lov til å besøke noen bibliotek på veien.